Hei, i dag er vi på Elbil Norges fabrikk, fordi samferdselsministeren kom på besøk og skal avduke den nye Buddyen. Og vi har tatt en liten sniktitt. Skal vi kan få lov å gå først i dag, vet du? Ja. Så dette synes jeg strålende. Vi er jo veldig opptatt av elektrifisering av transportsektoren i det hele. Og vi har gjort mye for å legge til rette for det da, både gjennom avgiftssystemet, ikke sant? Fritak for årsavgift og engangsavgift og gratis bomring og gratis ferge og ja, firmabilbeskatningen har vi liksom økt til 50%, og liksom, det omkring skal begynne å bli ganske bra. Og nå ikke minst da, at vi skal få en infrastruktur og ladestasjoner som vi setter i gang, der som vi kan søke fra 1. juni. Det er viktig nå, det får de si til alle som kontakter vi har, så kan jeg begynne å søke om det. Så, men det viktigste er jo at vi må jo ha bil. Nemlig. Ja. Det er jo veldig interessant at Norge kan gå foran med disse tingene her, fordi sånn som vi har merket nå de siste 6 månedene, så er det enorm fokus på dette. Ja. Og det er stor interesse ute, merker vi, på hva Norge gjør i forhold til å fremme elektriske biler. Og det at man også kan fremme det på industriell basis, at man kan faktisk drive med dette i Norge med produksjon og utvikling sånn som vi gjør, at man tilrettelegger for det også, er jo veldig spennende og vil jo kunne være veldig interessant for Norge fremover. Absolutt. Og kunne være med på dette. Ja. Det er jeg helt enig i. Og derfor er det veldig bra det de gjør her. Vi er jo litt stolte av det, at Norge skal ligge der fremme. Og når jeg er på møte med mine kollegaer, som jeg var senest i Praha for kort tid siden, så er jo dette et tema som veldig mange land er opptikken av. Ja. Og derfor så vil jo også mange komme opp med sine produksjoner, og desto viktigere er det jo at Norge evner å og stå på med å være i førersetet, både på produksjon, men også på tilrettelegging, sånn at vi kan være et førerdøm. Vi har jo masse regnkraft i dette landet. Ja. Så hvis vi nå greier å få fornybar energi inn til oppvarming av hus, så kan vi bruke all den andre flotte vannkraften til å elektrifisere bilsektoren, ikke sant? Skal vi forsøke å lette litt på sløret? Ja. Oi, og så grønn, ja. Ja, ja, ja. Kjempebra, gratulerer! Tusen takk! Vi er veldig stolte selv nå. Ja, det skjønner jeg. Det skjønner jeg. Det er all grunn til. Så bra. Kan vi gjøre lov å se litt for det som... Vær så god. Ja. Hvis den fungerer. Det er noe du trykker på for å få opp. Det er sånn bare, ja. Ja, ja, ja. Skal vi sette deg inn her? Det var god plass. Alt er tilrettelagt for en masse produksjon, slik at denne bilen kan nå gå opp i høyere volum, med en veldig rasjonell type produksjon. Og som også tilrettelagt ved modulsammenstilling, som man navner som en sånn Lego-kloss-modell, som også muliggjør produksjon i Norge. Så planen er at vi fortsetter å produsere i Norge, og hvis det blir tilrettelagt noen ting knyttet til det, så er det selvfølgelig enda mer interessant å gjøre det. Og det har en verdi at det lages i Norge i forhold til å eksportere til andre land i Europa også. Ja. Så bør vi følge med, og så kan det være at vi må snakkes da, om det er også ting vi bør... Ja, absolutt. Så vi er veldig opptatt av å ha god dialog med dere og utvikle dette sammen. For vi tror at dette er mer enn bare vårt selskap. Vi har flere som også driver med elbiler i Norge. Ja. Vi er opptatt av helheten i dette. Både for alle det gjelder. Og muligheten for at Norge virkelig kan være en aktør på dette området. Absolutt. Det er veldig bra.